Hopp over butikken, kjøp middagene på nett med kolonial.no. Nei, det er ikke lørdag i dag, vet du. Kom igjen, nå må vi gå. Nei, jeg vil ha godteri! Det er ikke lørdag. Nei, ikke begynn å ta. Kan du bare ta meg? Hva det du holder på med? Jeg vil ha godteri! Du leker stille, leken. Nå må du råne deg ned. Hei, du må ikke begynne å spise. Jo. Nei. Førstemann til kassa. Kom igjen.